Med dette flotte frisskapet fra Electrolux får du fantastisk gode mulighet til oversiktlig oppbevaring av frysevarer. Du kan også skjule det bak en kjøkkenskapdør, så du beholder det stilrene inntrykket. Skapet er til og med i en god energiklasse, slik at du sparer penger over tid. Fryseskapet har 4 fryseskuffer, som lett kan trekkes ut av skapet, så du får god tilgang til matvarene. De gjennomsiktige skuffene gjør det mye lettere å finne maten. En fin funksjon er en hylle med nedfellbar front til ting som er greie å ha for hånden. Savner du kalde forfriskninger? I denne modellen kan du sette drikke i fryseren og aktivere Drinks Chill-funksjonen. Funksjonen finner du oppe ved den elektroniske temperaturstyringen. Du behøver ikke engang å holde øye med temperaturen, da den gjør det selv. Hvis du aktiverer lyn-nedfrysningsfunksjonen, blir matvarene fryst ned raskere. Den går selvfølgelig tilbake til den opprinnelige temperaturen etterpå. Dette beholder matvarens kvalitet, og samtidig unngår du at de andre frysevarene tiner. Og med Frost Free reduseres aldri kapasiteten. Det sørger nemlig for at luften i skapet sirkuleres, og at det ikke dannes rim på kanter og skuffer. Og mest av alt forhindrer det at rim setter seg på maten. Hvis du vil plassere skapet i et åpent kjøkken eller allrom, behøver du ikke være redd for sjenerende støy, siden skapet har et behagelig lavt lydnivå. Som en bonus vil det passe perfekt til ethvert kjøkken. Du kan nemlig velge om det skal være venstre eller høyre hengslet, da døren er vendbar. Er det noe du lurer på, så sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.